Ja, aktiviteten på norsk sokkel har generert enorme verdier. Så store verdier at Norge er blitt det rikeste land i verden. Vi så på videoen her at sånn har det ikke alltid vært, iallfall ikke i Stavanger. Og det inntrykket som utlendinger hadde på Norge og Stavanger i 1969 ca., var kanskje litt spesielt eller brokete. Det var et land langt mot nord, kanskje nesten til Nordpolen, med snø og is og kulde og kald nordavind og et folkeslag som sleit. Og man kan jo kanskje illustrere det best med hvordan de hadde inntrykk av oss med å fortelle historier fra en amerikansk rigg som ble slept inn Byfjorden i 1969. Det var en midtsommerkveld, og alle vet at midtsommerkveld så feirer vi med bål, og det gjorde de også denne kvelden her. Da var det bål langs sjøkanten inn hele Byfjorden. Og mannskapet om bord var amerikansk, og de lurte veldig på hva var det som foregikk her, og hva det skulle bety. Og det ble en del diskusjon. Og etter hvert så var det da Bill fra Texas som hadde forklaringen. Og han sier da at jo, det er de innfødte som forbereder kveldsmåltidet. Men Bjørn Vidar, var vi ikke kommet lenger i utviklingen enn som så? Jo, vi var nok kommet noe lenger. God morgen, alle sammen, og vel møtt. Jeg heter Bjørn Vidar Leruen og skal lede den første samtalen. Jeg skal om kort tid presentere de som skal sitte i dette panelet. Men først skal jeg svare på Kjell Sigves spørsmål. Jo, vi var kommet lenger. Vi var kommet på en rigg, så var det da slik at en kokk, som sikkert hadde seilt i kystfart, tilberedte på denne riggen et måltid som man trodde skulle vekke stor begeistring blant amerikanerne. En norsk spesialitet, fårikål. Bordsjefen hadde blank hjelm og røykte sigar. Han kjente lukten og spurte hva som luktet så forferdelig. Jo, det var en norsk spesialitet, det var lam. Hvorpå han gikk da ned i bussen, tok fatt i denne svære gryten med fårikål, gikk opp over rekken, tømte alt på havet og sa: "No more lamb on this rig." Det var nok en kulturkollisjon, men så til lykkeland. Da denne episoden gikk med Arne Rettedal og han som skal da være Arvid Johnsen på golfbanen, det var ikke mer utannonsert rulletekstene før telefonen ringte. Det er Arve, Arvid Johnsen. Du vet, jeg spilte aldri golf. Og det var viktig å få ut den. Ellers så var han nok greit forsonet med Lykkeland. Men det mente han, han ville ikke ha sittende på seg at han noensinne hadde spilt golf. Og det får vi da ta som da en liten sånn offentlig korreksjon til serien, som fikk et stort seeroppslutning. Også mange som i denne salen her, som en høykompetent forsamling, kunne finne mange faktiske feil. Men jeg tror det at dette er også noe av måten vi må på en måte fortelle om den virksomheten. Og skape stolthet, ikke bare stolthet, men i tråd med det Bente sa innledningsvis, skape en forståelse for at vi faktisk fortsatt trenger denne energien. Det som nå skal skje først, det er at vi skal få opp her et panel bestående av tre menn. Og de kan da, de vet hvem de er, de kan da finne plassene sine der oppe, vær så god. Det er tre menn som har påvirket oljenasjonens utvikling, vår oljehistorie. Jeg regnet ut i går at av de tre som skal sitte i panelet, så er gjennomsnittsalderen 79,5 år. Og hvis dere legger til da programlederen, så blir da gjennomsnittsalderen senket med 2,5 år. Men Kalle Manså sa til meg her ute da vi kom, at for alle praktiske formål så er gjennomsnittsalderen så høy at vi alle har nådd og kvalifisert oss til mimrealder. Nå skal vi ta et litt tilbakeblikk den første timen her, og så skal vi snakke litt nåtid og litt fremtid. Men det er en stor glede i dag å kunne presentere da i Ja, det er faktisk slik at det er to jurister og en platearbeider med fagbrev til kongen. Det er da henholdsvis
professor Carl August Fleischer. Det er da... Velkommen. Det er da tidligere departementsråd, en av Norges mest sentrale embedsmenn i industri, olje- og energidepartementet, Carl Edvin Manshaus. Og det er Gunnar Berge. En politiker som har satt dype spor etter seg i norsk politikk, oljepolitikk, har vært med på noen av de store, store høydedragene som formet oss som oljenasjon. Og så skal jeg innledningsvis gjøre en sånn liten betraktning, fordi at vi nå er i den tiden av året der vi kjenner setningen fra Barentsbein av det skjedde i de dager. Og det som vi skal konsentrere oss om, det ligger ikke da 2000 år tilbake i tid, men det ligger da 50 år tilbake i tid. Så skal vi se hva som skjedde, og så skal vi møte da noen av de som sørget for at det skjedde. Og så kan vi da liksom, siden jeg da ble gjort oppmerksom på da jeg gikk inn i salen her i dag, at ja, men dette her er jo bare menigheten samlet. Og for å holde det liksom da i den der juleevangeliets kontekst, så står det også det at det skal... En stor glede skal være for oss folket. Det var en stor glede da vi fant Ekofisk. Jeg er litt mer i tvil om Ekofisk funnet i dag ville skapt den samme begeistring. Og så står det enda til i den samme kontekst at det folket som sitter i mørket skal se et stort lys. Så kan vi legge til at det vi opplevde som en stor velsignelse for 50 år siden, opplever nok mange i dag med sorg og sinne som en forbannelse. Men fortsatt er det slik at oljen og gassen skaper både lys og varme, og det som skal til for å på en måte opprettholde vår moderne samfunn. La det være en liten sånn innledende betraktning før jeg da tar fatt på panelet. Og da synes jeg det at nå er det slik at vi ofte er i denne industrien på fornavnet folk. Og da er det da et problem oppe på det panelet det to setter kaller. Den ene med C og den andre med K. Det er litt vanskelig å liksom skille da mellom sånn muntlig, og så er det da Gunnar. Men jeg begynner med deg, Carl Fleischer, som jo kom inn i... Jeg har da ment at vår oljehistorie langt på vei, og kanskje helt og fullt, starter i utenriksdepartementet. Der var du, sammen med Leif Terje Løddesøl, sammen med Jens Evensen etter hvert, og kom til å prege da de første handlinger som la grunnlaget for oljenasjonen, oljestaten, slik vi kjenner den i dag, den norske modellen. Kalle, hva husker du, og hva erindrer du, og hva var viktig fra den tiden og det fundamentet som ble lagt der under delelinjeforhandlingene? Vær så god. Ja, altså det jeg erindrer, det er jo at det til å begynne med var tre mann i UD. UDs rettsavdeling med ekspedisjonssjefen Jens Evensen. Det var byråsjef Einar Fredrik Ofstad, som ikke er blitt nevnt nok. Og så var det meg. Og nederst på rangstigen da, men samtidig, så var det jeg som da ble bedt om å vurdere spørsmålet om, som det heter i det grunnleggende dokument, som jeg skrev, og som Ofstad undertegnet, og som vi deretter forela for Jens Evensen som sjef, det var, bør Norge gjøre krav på kontinentalsokkelen? Og det er det ene grunnleggende dokument, det første i norsk oljehistorie, for vi var altså da konsultert av, og det gir også et visst perspektiv i dag, Norge var kapitalfattig, så vi hadde et eget Trygve Lies kontor under ledelse av tidligere generalsekretær Trygve Lie, som skulle skaffe kapital til landet. Og Philips kom til han, og Trygve Lie visste naturlig nok ikke noe særlig om dette, men sendte til rette vedkommende, skikkelig embedsførsel dette her, sendte da til UDs rettsavdeling, og det var da tilfeldigvis, jeg var der som spesialkonsulent for Norges fiskerigrenseutvidelse, som var vanskelig nok, men sokkelen ble jo større. Fra å være et kapitalfattig land, og fordi vi var kapitalfattig, så kom Philips til Trygve Lie, som kom til UDs rettsavdeling. Og så, jeg kan si mer enn jeg sa da det forrige jubileet i 015, og det var at, da viste et grunnleggende dokument, men i mellomtiden kom jeg da Ingolf Wisli med en glemrende biografi over Jens Evensen, og da påpeker Wisli med rette at det er ingen tvil om hvem som er forfatter av dette originale notatet, som jeg selvfølgelig satt opp etter instruks fra Ofstad, og så
gikk de da videre og så skjedde det. Og det kan være nyttig refleksjon, grunnlag for refleksjon for fremtiden. Vi måtte passe oss for, vise seg, et par kompetente avdelinger. Jeg I min naivitet hadde jo da sagt at selve utformingen av loven, den måtte jo skje I enten justisdepartementet og med lovavdelingen, eller I det kompetente daværende industridepartement. Men så viste seg jo det at vi, og det var viktig å få en lov på plass fort, for at dette ikke skulle være tillatt å drive virksomhet uten tillatelse og uten kontroll av norske myndigheter, og dessuten, som loven også gjorde, og vårt lovutkast, sikre statens eller samfunnets eiendomsrett. Og så opplever vi da at vi får et brev fra Justisdepartementet datert 8. mai, og det vi visste var jo at selskapene ville begynne med seismikk og kanskje begynne å påstå at de hadde gjort funn, som det ble påstått på Svalbard og så videre ved noen geologiske indikasjoner, og påstå at de hadde fått rettighetene før vi hadde lovverket på plass. Og så sier plutselig Justisdepartementet at nei, det var så vanskelig, så de kunne ikke formulere noen lov nå. Men så kom de med en enda mer oppsiktsvekkende og skrekkinngytende opplysning. Og det var jo at Industridepartementet hadde hørt planen å holde en konferanse med flere ulike myndigheter for å diskutere eventuell lovgivning om norsk kontinentalsokkel. Og da kommer, da vi fikk dette brevet, da kommer byråsjef Ofstads historiske påtegning av 9. mai, og det ikke langt I sommeren fra 9. mai, altså. Så til seismikken kommer Ofstads påtegning. Jeg foreslår at saken nå forelegges regjeringen I et notat. Og da gjorde vi det, og vi produserte to foredrag til statsråd, inklusive en proposisjon til Stortinget om loven, som var ferdig 31. mai. Og Stortinget, det viste seg oppgaven voksen, det norske demokratiet. Så 3 uker senere igjen, så forelå loven ferdig med kongens sanksjon. Og det klart at dette hadde aldri gått hvis det ikke var fordi vi hadde de rette kanaler. Jens Evensen hadde spesiell status hos utenriksministeren Halvard Lange, og også hos Einar Gerhardsen, som var statsminister. Og I tillegg til det så produserte vi et dokument som på mange måter var enda mer kausalt og nesten viktigere enn de to kongelige resolusjonene av 31. mai 63. Og det var jo utkast til utenriksminister Halvard Langes redegjørelse for utenrikskomiteen, så han fikk virkelig fart på utenrikskomiteen og på Stortinget, og de hadde produsert alle dokumentene, slik at alt var ferdig før eller I begynnelsen av sommeren. Og det, helt klart, det var avgjørende for den posisjon som Norge etter hvert har fått. Det grunnlaget for det hele. Jeg tror at I dag alle enige om at det ble lagt et veldig godt grunnlag, det ble gjort en veldig solid jobb, men det kunne gått verre. Det helt klart det kunne gått helt ille, og det som da grunn til å ta lærdom av, det jo at det skjedde jo også ting, både snublesteiner da, underveis, og også etterpå kom det I alle fall 4, som jeg husker da, episoder etter hvert som gjorde at Ekofisk eller en del av ressursene, eller kanskje hele Ekofisk, kunne gått down the drain. Og blitt dansk. Jeg gjør da den lille refleksjonen som du nevner Einar Gerhardsen, og det jo klart at dette blir jo til da I periode 62-65 opp mot første konsesjonsrunde. Det interessant når man leser da Einar Gerhardsens memoarer, om årene fra han ble statsminister I 45 og helt frem til Arbeiderpartiet tappte flertallet I 65 og Borten-regjeringen kommer til. Da var liksom det fundamentet som Kalle Fleischer nå beskriver lagt på plass. Og da gjør jeg den interessante observasjonen at Gerhardsen, som jo egentlig da går ut av statsministerens kontor I det oljen kommer inn, han skriver ingenting om dette I sine memoarer. Derimot skriver han en veldig interessant setning, som jo selvfølgelig grunnleggende for Norge. Vannkraften, skriver Gerhardsen, vannkraften var et viktig skritt ut av fattigdommen. Og så kan vi som sitter her I dag med referanse til de 10.200 milliardene I fondet, si at oljen var det store skritt inn I rikdommen. Kalle, du kom, Kalle med K.
Det er jo der du kjent på. Det var bare kall i departementet. Du kom jo da tidlig til departementet, og kunne da bygge videre på det grunnlaget som da Kalle med se nå har redegjort for. Det å bli oljestat, og det å få dette inn over seg, at ja, oppdagelsen av mulighetene kom fra utsiden, det var de utlandske selskapene som måtte gjøre dette in the first hand, men hva var tenkningen i industri og senere i olje- og energidepartementet utifra det vi sto overfor som nasjon? Ja, vi hadde jo grunnlaget som Kalle Fleischer og hans venner hadde lagt, og jeg for min del, jeg kom jo, Nils Gullnes var jo den første mannen som fikk heltidsjobb i staten, som bare skulle greie seg om olje da. Og det var i begynnelsen til oljekontoret. Jeg kom inn jeg ble intervjuet sommeren 69 og fikk et brev i oktober 69 om at jeg hadde fått jobben som konsulent 2 i det som da var oljekontoret, og samtidig skulle jeg være sekretær for Jens Evensen i noe som heter Statens oljeråd, som jo etterfulgte det som Kalle Fleischer sa, så ble det opprettet et råd med Jens Evensen som formann, Statens oljeråd, som da egentlig var de som startet forhandlingene med den internasjonale oljeindustrien, det vil si selskaper som da var interessert i å få utvinningstillatelse på norsk sokkel. Og i mellomtiden var det jo også kommet en kongelig resolusjon av april 65 som detaljregulerte det vi skulle holde på med da. Men det vi stod overfor var jo å videreføre, som sagt, det grunnlaget som var lagt i Utenriksdepartementet og Statens oljeråd. Og vi visste jo, altså Norge var jo et ganske kjekt land å komme til for oljeselskapene, liksom compared to what, til de andre oljenasjonene. Vi var jo et ferdig utviklet land med et rimelig godt demokrati, og vi hadde skatteregler, og alt var liksom på plass. Det eneste vi ikke kunne, det var upstream. Og vi hadde det travelt. Dette her, det måtte vi sette oss inn i. Og det gjorde vi jo på den måten at vi reiste. Vi reiste til alle land omtrent som hadde en oljevirksomhet av betydning. Vi reiste og besøkte oljeselskapers hovedkontor. Og vi prøvde å lære denne bransjen ved å, skal vi si, omgås våre fremtidige klienter da. Og vi hadde politikere som tidlig, vil jeg si, våknet og skjønte at dette kunne være noen ting. Så da vi i oljekontoret foreslo for industrikomiteen, som da ble ledet av Teddy Dyring, at vi drar hele komiteen over til Amerika og Kanada, og senere til England, for å se hvordan disse landene håndterer oljevirksomheten sin. Og de svarte ja, og der dro hele industrikomiteen med Olav Kristiansen og meg selv som reiseledere til over Nordpolen, til Alaska, var i Cook Inlet og så på Kenai, LNG-produksjon. Vi var i Los Angeles og så på oljeboring. Vi så på det som var igjen av oljesølet i Santa Barbara Channel, det vil si null. Og det hadde bare skjedd noen få år før. Og vi var ute på hjemme hos direktøren for Ventura Tool Company, husker jeg. Og i svømmebassenget hans så lå det en merkelig innretning, som han forklarte oss i detalj, at det var sånn man i fremtiden skulle produsere subsea. Og den innretningen der så jeg første gang i Nordsjøen på Cormorant-feltet, og den havnet vel også på Snorre, tror jeg. Så da fikk vi liksom et innblikk, så dro vi videre til Kanada, til Edmonton, Calgary og Ottawa. Og jeg husker, vi så jo blant annet på The Core House, det var jo et bibliotek hvor de hadde masse kjerneprøver, og vi tenkte jo at haha, sånt må vi ha hjemme, og det har jo alle de tratt nå. Og
vi gjorde dette da altså sammen med politikerne, så når vi da kom med Finansdepartementet med stortingsmelding 25, og vi en uke etter med 76, heter vel den, så traff vi jo en gjeng på Stortinget som var ikke fullt så interessert som oss kanskje, men de var interessert. Og de visste hva vi snakket om, og det var et helt unikt samarbeid, tror jeg, mellom skal vi si, embetsverket og Stortinget. Det foregikk jo ofte på den måten at vi skrev først et notat, og så ble det et regjeringsnotat, så gikk den gjennom regjeringen, så ble det en stortingsprop eller en stortingsmelding. Så kom det en innstilling, og den innstillingen, da var jo vi veldig ofte borte på kontorene i Stortinget og hjalp til. Og uansett hvilket parti, om det var regjeringen, eller det ble liksom ok det, at vi hjalp folk å liksom både formulere og forklare hva alle disse nye uttrykkene egentlig var for noe. Og så det var en situasjon hvor alle på en måte var genuint interessert, og det var kolossalt morsomt å jobbe, selvfølgelig, og det ble jobbet. Oljekontoret, for eksempel, da jeg begynte, så var vi ja, sånn en håndfull, og i løpet av 2 år så var det 45. Og den seksjonen som jeg ledet, som het seksjon for juss, administrasjon og økonomi, den var 15-16 da vi splittet opp. Og det var jo sånn at sakene ble avgjort i noe som het postmøte, som da startet klokken 9 og var til klokken 12, ledet av Nils Gulnes, og de som var til stede var Fredrik Hagmann, OK Kristiansen og meg. Og Gulnes selvfølgelig, som var leder. Og vi behandlet absolutt all post som kom inn til oljekontoret. Og behandlet, det vil si at altså vi søknaden om boretillatelse, ja, jo, det må de få, sånn og sånn. Olav Kristiansen var han som visste dette her, ikke sant? Og hvis det måtte utredes litt, så tok han det med til sin seksjon. Og hvis det var geologi, så tok Fredrik med til sin seksjon. Men ofte så blir jo sakene avgjort der og da. Meget udepartementalt. Ingen av oss hadde jo vært i et departement før. Og hadde vi ikke hatt Knut Delin og Oluf Müller, henholdsvis ekspedisjonssjef og departementsråd, som av og til stoppet oss når vi fløy av gårde alt for fort, så kunne det jo gått ordentlig gærent. Men det gjorde ikke det. Så det du beskriver, Kalle, det er jo et forfor i mine ører, det ene jeg hører på. Så det er så lite dramatisk som at jeg har foretatt en mange års planlagt operasjon i øret. Det jeg kaller for da en enkel brønnintervensjon, men den skal av da på fredag den 13. Men det er, Kalle, i mine ører, i hvert fall i det øret her, så hører jeg at det er beskrivelse av et noe enklere byråkrati. Og en stor, på en måte, et felles løft, en enighet. Vi skal komme raskt tilbake til det, Gunnar, for politikernes respons til dette. Men for mange år siden så fortalte Jens Evensen meg at han ble jo da oppnemt, Norsk Oljeråd, så vidt jeg husker, ble oppnemt 9. april 1965. Og da var Evensen i forbindelse med en sak i Hellas, og han lå da og solte seg da en lørdag ettermiddag utenfor et hotell på en svømmebasseng, og så kom det da et mannskap fra SAS, og flykapteinen hadde da med seg da et dagens utgave av Aftenposten, og Evensen, er de interessert i dagens? Det var jo ikke, altså tenk, i dag så vil jo ingen spørre å få en avis, altså du vil jo bare gått inn på iPhone din og lest hva som var nytt. Men Evensen får da Aftenposten, og der står det Jens Evensen, formann i Norsk Oljeråd. Norges Oljeråd. Og Evensen sier det at jeg ble rett og slett forbannet, sa Evensen. Og da jeg kom hjem, så gikk jeg rett opp til statsminister Gerhardsen og sa det at hva er dette for noe? Jeg er ikke blitt spurt. Hvorpå Gerhardsen svarte, ja, det er klart vi kunne ikke spørre deg, for da kunne vi risikere at du sa nei. Og da Norsk Oljeråd da senere ble oppløst, så protesterte Evensen, det som han mente burde kanskje være et slags oljens overhus. Men Gunnar, som politiker først sånn lokalt da i det som ble Lykkeland, oljebyen, og senere da på en måte sentralt i Stortinget og i regjering, i kommunaldepartementet og finansdepartementet som statsråd, hvordan tok politikerne denne ballen da oljen kom? Ja, da får jeg begynne med begynnelsen. I
Jeg startet min politiske karriere, som det heter, som medlem av Stavanger bystyre i 1963. Og det vekker jo minner å komme tilbake i denne salen, for det var stort sett her vi hadde møtene. Og det er noen år siden. Og jeg hadde mitt siste møte i bystyret sist mandag. Siste møte foreløpig. Har du tenkt på gjenvalget om fire år? Så jeg har vært med i den perioden. Og først et par ord om hva var utfordringene i Stavanger på det tidspunktet hvor dette startet opp? Jo, byens største og viktigste arbeidsplass var Rosenberg. Alle kunne se at ganske snart ville komme inn i store problemer, ikke klare oss i konkurransen med de nye, supereffektive skipsverftene i Østen. En måtte finne en eller annen kompensasjon for det. Det andre viktige beinet i Stavanger å stå på var hermetikkindustrien, som også var på vei ut. Og jeg synes det er ganske interessant å tenke tilbake på det vi kaller for gullalderen på Sigvald Bergesens Rosenberg. Bygging av store tankskip, det varte fra 1950 til 1970, da overtok Kværner. Altså 20 år, nå har vi holdt på med olje i 50, og ifølge Bente så skal vi holde på i 50 til, og jeg stoler alltid på det som Bente sier. Så det er jo ganske interessant å se det perspektivet der. Men for oss som satt i bystyret den gangen i 63, så kom jo olje som manna fra himmelen, selvfølgelig. Så det er jo ikke rart at folk i Stavanger har vært positive til denne virksomheten, og stiller seg litt uforstående til de protestene som kommer fra Trysil og andre plasser. Nå tror de det oppe i Trysil, at de ikke får noe av disse oljepengene. Men det er jo en stor misforståelse. Altså, jeg våger den påstand at innbyggerne i Trysil har faktisk per innbygger fått mer enn innbyggerne i Stavanger. Og du har jo vært finansminister, så du burde kunne regne det til. Og det bringer meg til et annet som jeg mener er et viktig poeng her. Altså, det er to dimensjoner som ble veldig viktige å ha med seg i denne virksomheten. Det er jo det rent tekniske, operative, alt det som geologene og fagfolkene tar seg av, jurister og så videre. Det er veldig viktig, og det har vært håndtert veldig godt i Norge. Og det er fordi at du har fått til en veldig god samhandling mellom industrien og myndighetene. Altså, den tror jeg er helt unik. Det å kunne snakke sammen på den måten som Kalle her indikerer, er jo av veldig, veldig stor verdi. Men den andre dimensjonen, det er jo innvirkningen på samfunnet, og hvordan fordeler vi disse midlene. Og enkelte har sagt at i Norge, det har vi følgende prinsipp, der deler vi på 5 millioner. I andre land, der deler vi på 5. Og resultatet blir nok så forskjellig. Og det er klart at når denne industrien har vært vellykka, så har det litt sammenheng med det at den har hatt legitimitet. Og hvorfor har den hatt legitimitet? Jo, fordi at alle har hatt fordeler av det, og det har bidratt til at Norge i løpet av disse årene, 50 årene som har holdt på, har blitt et mye bedre samfunn å leve i for praktisk talt alle. Jeg sier ikke at alle problemer er løst, men du verden hvor mye bedre stilt vi er i dag enn vi var. Og ikke bare det, vi har jo spart en god del av disse pengene. Og jeg synes det er ganske unikt at den har vært i stand til å konstruere en modell hvor den transformerer en realformue i form av olje og gass over i finansiell formue, som hvis den forvaltes langsiktig og forsvarlig, som det jo ligger an til nå, ved å bare bruke avkastningen av petroleumsfondet, så har man jo transformert en ikke fornybar ressurs til en fornybar ressurs. Det er jo helt unikt. Og dermed så har man også sagt til kommende generasjoner at de skal også få sin andel i denne rikdommen. Det er jammen ikke mange land, andre land som har klart tilsvarende. Og så har jeg en liten ting, det må jeg få sagt, Bjørn Vidar. Altså, når man har Karl August Bleicher her, som jo er autoriteten på dette området. Så jeg tør jo ikke utfordre, deg på jussen da. Men jeg har sikret meg et eksemplar av petroleumsloven. Det er ikke noe særlig imponerende dokument. Men så blar jeg opp da. Og så finner jeg at den loven, den tar en side her. Det er hele loven.
Det kunne ikke være en stor utfordring å skrive den loven, Galle. Men den tar ikke hele siden heller, bare halv siden, for dette er den norske versjonen, og så står den engelske her. Men det er to substansielle paragrafer her. Og den ene paragrafen sier at ressursene tilhører folket, og den andre sier resten bestemmer kongen. Og det er faktisk sånn at etter denne loven så ble norsk oljevirksomhet styrt fra 1963 til 1985. Det var først i 1985 at vi fikk den store, mer permanente petroleumsloven. Altså, en har gjort det som var nødvendig og hensiktsmessig, og det har fungert aldeles utmerket med et kjempegodt resultat. Vet du det, Gunnar, det lyder nesten sånn den Rema 1000-reklamen, det enkleste, det beste. Men det er klart at det bare det var enkelt. Men ja, det var ikke men der for det første så var vi så beskjedne vi at vi foreslo en midlertidig lov. Og der må jeg si at et ellers noe kritisk stortingsflertall, rettere sagt utenrikskomiteen i Stortinget, de fikk rett på ett punkt. For de strøk ordet midlertidig, og den ble jo, som Gunnar Berge sier, stående til da 85. Da først fikk vi en skikkelig petroleumslov. Men vi har jo da, det som var veldig viktig, var jo at det var en generell hjemmel for forskrifter, og forskriftene som ble brukt til å styre, og det var jo like god som en lov, faktisk. Men så er jo ting der sånn, mye ting som i denne loven var litt godt uttenkt, da, om det ikke tok så stor plass. Blant annet det jeg er stolt av, eller altså på vegne av Evens Offstad meg selv egentlig, at det står at retten for Norge gjelder så langt som det er mulig å utnytte naturforekomster i havbunnen, og, men dog, ikke utover midtlinjen i forhold til andre stater. Og her er det to viktige poenger. I Genève-konvensjonen, som for mange var et forbilde da, naturlig nok, og som vi drøftet oss i de grunnleggende notatene, der står det at sokkelen skal avgrense mellom naboland etter avtale og i mangel av avtale, og i mangel av spesielle omstendigheter, så gjelder midtlinjen. Og poenget var at i vår lov står det midtlinjen, spesielle omstendigheter og avvikende avtale, never heard of it. Så selvfølgelig ikke, jeg var vel heller ikke så naiv at jeg trodde at for eksempel Sovjetunionen uten videre ville bøye seg for vårt syn om at det var midtlinjen, punktum. Så visste vi da, ville jeg si, at det var ganske nyttig for våre forhandlinger, både med det ene og det andre land, antagelig, at hos oss stod det bare midtlinjen, og ingen kunne komme og si at dere har jo tenkt på avvikende avtale, eller på spesielle omstendigheter, fordi at det skulle være det, for vi hadde vurdert og fant at det var det ikke noen grunnlag for. Så det var ganske viktig, og det var også en viktig poeng at det står at retten tilligger den norske staten, eller samfunnet i realiteten, som Gunnar Berge helt riktig sier, men det er ikke spørsmål om å selge eller avtale bort ressursene, og så fikk vi en stor strid om skatten på ekofisk, om da 74-75, da det ble, man fant at for å få skikkelig betaling for det som var statens eiendom, som da selskapene fikk lov til å utnytte, så hevet man da, innført en særskatt. Det ble påstått fra i det ytre kompetent og svært prestisjefullt norsk juridisk miljø, at dette kunne man ikke anvende på ekofisk. Ja, det var da professor Brekkhus. Ja, det var Brekkhus, ja. Og det gikk så vidt at like før Stortinget skulle treffe avgjørelse, så skriver Brekkhus i avisen, i tillegg til betenkte, at dette var helt klart, og dette var et spørsmål om redelighet og god tro mellom kontrahenter, punktum, at Fleischer skal ha forståelse for en slik problemstilling, er ikke å vente. Og da ringte jeg med Bjørn Haug, og Gunnar Berge kan korrigere meg kanskje, men Bjørn Haug var altså regjeringsadvokat, og Bjørn hadde da ansvaret for en god del av arbeidet med den kommende petroleumsskattelov. Og da spurte jeg Bjørn, er det fare for at noen i Stortinget fremdeles lar seg
skremme av Brekkhus og tror han så stor autoritet. Det var feil, nemlig, og det har med lovens formulering å gjøre. Det var feil å si at dette var overdragelse eller noe lignende. Det var tillatelse, vanlig forvaltningsvedtak om at oljeselskapet får lov til å utnytte. Det var ikke noe salg. Og da tenkte jeg, da får jeg gå litt hardt ut jeg også, og så sa jeg at jeg kan ikke delta, blant, svarte på en del spørsmål da, men jeg sa at jeg kan ikke delta den polemikken om jeg har sans for redelighet og god tro. Men det kunne jo være at siden dette den gang da, i alt pluss minus 25 milliarder, det er blitt mye mer siden, norske kroner bare på Ekofisk, om hans eller mine synspunkter slår igjennom i Stortinget, så kunne det jo være at man var litt mer seriøs, og det kunne jo være at noen representanter fra oljeselskapene altså kunne forklart Brekkhus at denne hans vidd om at jeg ikke hadde sans for redelighet og god tro, kunne passe når han satt og hadde formiddagste på sitt institutt med sine elever og disipler. Men siden det gjaldt 25 milliarder, så kunne en noe mer seriøs argumentasjon vært på sin plass. Og Stortinget, tverrpolitisk, sluttet seg til det som var mitt synspunkt. Både Brekkhus og jeg ble nevnt relativt nøytralt, og det var ingen tilslutning til Brekkhus, bortsett fra visse personer fra et parti som den gang, tror jeg, hadde fremdeles navnet partiet til sterk nedsettelse av skatter og offentlige inngrep. Det var helt overveldende tverrpolitisk flertall, så igjen så kan man si at her var det kombinasjonen av skikkelig jus, og da understreker jeg skikkelig, ikke hva som helst, som har prestisje, og godt embedsverk, og det norske demokrati som seiret. Gunnar, på en gammel finansminister må jo dette være musikk å høre om dette, altså tilbakevirkningsretten for. Ja, visst er det musikk. Jeg satt i finanskomiteen når denne saken ble behandlet. Det var finanskomiteen som var rett vedkommende når det gjaldt behandling av petroleumsskattelovgivningen også. Og man hadde jo et utall av møter med regjeringsadvokaten og alt det vi kunne hoste opp av juridisk og økonomisk ekspertise. Skattedirektøren for eksempel. Men det er klart, vi hadde jo selvfølgelig i bakhovet at det var en balanse her. Vi måtte ikke opptå helt urimelig heller i forhold til selskapene. Men de prøvde seg selvfølgelig, men summa summarum så ble det et resultat som var godt for det norske samfunnet, norske stat, men som også var til å leve med for Philips-gruppen. Og hvis du ser Ekofisk-feltet sånn historisk, så har egentlig de stoppet litt billigere enn de andre feltene. Det var fordi at de var de første som kom i gang, og det var liksom da, for eksempel, du hadde en, fra staten av så hadde du ingen statlig andel på Ekofisk. Det klarte Kalle å fikse senere, når de måtte forlenge lisensperioden. Da kom staten inn med en andel der som også har vært av stor økonomisk betydning. Men summa summarum så ble dette et godt resultat, og det ble et resultat hvor også selskapet følte at dette kan vi leve med. Vi får en fair behandling, en røff og tøff, men fair, dog allikevel en fair behandling. Og så, Bjørn Vidar, så lurer på om vi kunne få nevne, jeg synes Kalle kanskje var litt beskjeden når han snakket om industridepartementet her. Fordi at i tillegg til dette med petroleumsloven, som selvfølgelig er veldig betydningsfullt, så kom det noen unike dokumenter med jevne mellomrom til Stortinget. Og det var jo der policyen. Nummer 25. Det var stortingsmeldingene, altså petroleumsmeldingen. Og det første kom i 1970, i april 1970, og det var før Ekofiskfeltet var evaluert, egentlig. Det var før en visste sikkert om dette ble alvor, sånn at en bebudet en tilleggsmelding øyeblikkelig, og den kom altså i 1971. Og mellom de to tidspunktene så skjedde det tilfeldigvis et regjeringsskifte, så det hadde også en viss innvirkning. Men den første, og det synes jeg er ganske interessant, den første omfattende, prinsipielle debatt om norsk oljepolitikk, den fant sted i Stortinget den 14. juni i 1971. Og det var nøyaktig samme dag som en startet å produsere olje på Ekofisk. Det var en ren tilfeldighet. Trygve Bratteli hadde vært der og åpnet feltet 5 dager før, 9. juni. Men der kom ikke en dråpe olje, fordi det fungerte ikke. Og Trygve Bratteli var da statsminister. Han kom ned i Stortinget og bak i rotunden der og kakka meg på skulder og sa, Gunnar, vet du om det har kommet noen olje nå? Han var veldig engstelig for at han hadde gjort en dårlig jobb der ute.
Men det hadde han ikke gjort da han begynte å svømme. Men disse stortingsmeldingene, og det var der policyen ble utformet, i et samspill mellom departement, regjering og storting. Og det var i innstillingen til disse to stortingsmeldingene at de 10 oljebud ble utformet. Og de 10 oljebudene, hva var poenget med det? Jo, det var å fortelle det norske folk på en måte som var til å få forstand av. For de leser jo ikke stortingsmeldinger, men de leste de 2 oljebudene. De er nesten like langt fremme i bevisstheten, i alle fall på disse kanter, som de 10 bud. Det som er det viktige poenget av dette, Gunnar, og det andre, det som er, jeg tror er viktig med den norske modellen, det er til å si at den er verdibasert. Og da tenker jeg på stortingsmelding 25, som på mange måter har blitt bejublet og latterliggjort. Men i stortingsmelding 25, som ble foredratt, som det het den gangen, av statsråd Per Kleppe, og skrevet av ekspedisjonssjef Per Skreiner, så har du introduksjon av begrepene hele fellesskapets eie, og målet med bruken av de oljepengene og den formuen vi har sett oppbygget, var å skape et kvalitativt bedre samfunn. Der kommer det begrepet, kvalitativt bedre samfunn. Og så for et par år siden, så vi må ta inn det lille, siden du nevner de 10 oljebud, så reiste da Karl-Erik Skjøtt Pedersen og jeg til Narvik for å besøke en gammel høvding, Rolf Hellem. Han var jo da den som skrev utkastet til de 10 oljebud. Og vi hadde da liksom, for å anerkjenne han, og dette var faktisk i 2016 da vi markerte da 50 år for den første boringen, så hadde vi da fått trykket i pent kunsttrykk og innrammet de 10 oljebud og ville overrekke det, disse til den gamle høvding. Og da vi sitter der i stuen, så sier da Skjøtten at du burde jo da ha de 10 oljebud synlig og ha det fremme. Ja, et øyeblikk, sier Rolf Hellem. Så går han inn på soveværelset, trekker ut nattbordskuffen og kommer ut med et A4-ark, sier han. Her, sier han, her er kladden. Og det ble også original. Det som jeg mener med sånne på en måte, historier og anekdoter, det er jo det at det var jo noen som på en måte var sånne frontrunnere og som skapte dette. Det var, som Kalle sier, et enkelt byråkrati. Og da spør jeg deg, Kalle, når du da som ledende embetsmann og som en av de store arkitekter for utformingen av det som ble oljepolitikk, beslutningene, de store sakene, du følte at vi hadde et tilstrekkelig betryggende styringsverktøy fra det som Gunnar da viser i de få setningene som var den første petroleumsloven, til det som senere ble lov med forskrifter og regelverk og oljedirektoratet, petroleumstilsyn og alle ting. Følte du at grunnlaget var tilstrekkelig, eller var det mye som ble til underveis? Ja, det var jo begge deler. Altså, fordelen med å ha så lang tid mellom Dr. Fleischers første lov til 1985, det var jo, vi hadde jo god tid til å justere og lære av erfaringer, og til dels finne på noe nytt selv. Og dette skjedde jo i form av kongelige resolusjoner. Altså, det hadde jo først den 9. april 65, så hadde vi en av desember 72, hvor vi fikk inn paragrafer som påbød at man brukte norske varer og tjenester. Det vil si at hvis norske firmaer var konkurransedyktige i pris, kvalitet og tid, så skulle de på anbudslisten. Og vi gjorde jo veldig klart at dette var en nødvendighet. Det var mye som vi sa var en nødvendighet, da vi var jo geologisk forståelse, og til å begynne med så var det jo også at de kunne avsette det de produserte, for vi var litt småredde for at hvis de fant noe olje, hadde de noe sted å selge den da, så de som hadde bensinstasjoner og raffinerier, de hadde jo en fordel til å begynne med da. Men det at vi hadde denne tiden hvor vi hele tiden kunne justere, forbedre og ikke minst lære av de tabbene vi gjorde, for det var jo noen. Og først i 85 så følte vi oss så trygge på at nå smeller vi til med en lov. Nå har vi holdt på lenge nok. Og når det gjelder skattelovene, det er jo, vi fikk jo overtalt Finansdepartementet til å være med på og faktisk diskutere med selskapene før vi slo til med forandring. Så til og med Finansdepartementet var med på noe som de vanligvis ikke gjør. De bare forandrer. Men når det gjaldt
dette så var det også, altså, vi hadde et veldig godt samarbeid med Finansdepartementet hele veien, og det gikk også ut på at vi måtte holde skattenivået stabilt, sånn at våre rammevilkår også var stabile når det gjaldt skatt, selv om vi formelt hvert eneste år kunne gjøre forandringer fremover når det gjaldt skatten. Så la vi vekt på å ikke gjøre disse forandringene rett ut av det blå, men at det ble gjort etter at vi hadde hørt det. Det var ikke sikkert vi hørte på det, men de fikk i hvert fall sjansen. Altså en liten ting når det gjelder handlingsregelen. Der prøvde jeg å bryte den en gang, og det var petroleumsforskning. Og vi skrev et notat hvor vi mente at petroleumsforskning måtte ha et bitte lite sugerør inn i oljeinntektene før de gikk inn i oljefondet. Og da var Marit Arnstad statsråd, hun syntes dette var fint, og så kom det til Finansdepartementet, og embedsverket der syntes jo dette var helt forferdelig, men den eneste, ja, kanskje med unntak av deg, Gunnar, den eneste de ikke klarte å temme av statsrådene, altså embedsverket i Finansdepartementet ikke klarte å temme, det var lensmann Restad. Og Gudmund Restad, han slapp dette igjennom, og jommen gikk det igjennom i regjeringen, og havnet i Stortinget, og vi tenkte, jøss, nå skal Norge bli verdensmester i petroleumsforskning, for da kunne vi jo, som sagt, tilføre mye mer midler til petroleumsforskning. Men så reiste Jens Stoltenberg seg opp, 4% handlingsregelen, og da falt den. Men det er jo kommet mange ting ut av petroleumsforskningen. Flerfase er jo en av ting. Og vi har jo fått en petroleumsindustri som er internasjonal. Og så må vi ikke glemme selvfølgelig den store leverandørindustrien som er bygget opp. Ja, det var den jeg mente. Oppstrømsindustrien. Men når dere sitter her med all den erfaring dere representerer, og nå kan vi liksom da si at det skjedde i de dager, og så skjer det fortsatt ting. Og det som skjer det er at hvis Ekofisk hadde blitt funnet i dag, så hadde kanskje tonen i folket vært litt annerledes. Kalle, med C, hva føler du når du liksom tenker tilbake på tiden i Utenriksdepartementet og de dokumenter som ble laget, og de tanker som ble tenkt, den politikken som faktisk ble grunnlagt der? Hva følte du den gangen du var med på, og hva gjør du sånn når du ser tilbake igjen? Hva har vi oppnådd? Ja, det er ikke noe tvil om at Norge har oppnådd svært meget, ikke sant? Og det er jo helt riktig som Gunnar Berget sier, at dette er jo i kraft av de prinsippene som ble trukket opp helt fra det første, det er fordelt på samfunnet, og det er jo selvfølgelig da Stortinget som foretar fordelingen, men altså sørger for at pengene kommer inn til staten. Og jeg har jo da hatt gleden av, må jeg si, gjennom veldig mange år da, og hatt et nært samarbeid både med min sidemann her og andre i først Industridepartementet og så Olje- og energidepartementet. Og da må jeg si at det å holde en stø kurs, som Ingolf Wisle også er inne på i denne, han beskriver første 62-63 da, i dette biografien over Jens Evenstad, at trekløveret, som han sier, Fleischer, Ofstad, Evensen hadde full kontroll, så ble det helt annerledes siden. Vi kunne ikke drive dette som sånn enmannsbedrift eller noe slikt. Det var jo klart at noe av det viktigste i loven, det er vanskelig å si om det var samfunnets eiendomsrett eller fullmaktsloven, hvor vi da la grunnlaget for at min sidemann her kunne, og andre i departementet kunne drive denne virksomheten og gå mer i detalj selvfølgelig enn vi kunne gjøre opprinnelig, og få dette til. Så jeg synes at dette har vært det er jo en fantastisk suksesshistorie, og jeg vil igjen gå tilbake til striden om oljeskatten, og Gunnar Berge satt i finanskomiteen, og der er altså et eksempel på det jeg da av og til har sagt for å irritere enkelte av mine fiender, måtte vært glatt å si, ved universitetet, enkelte av mine kolleger da, så har jo da forståelsen av norsk juss og grunnlovsjuss vært mye, mye bedre i
Stortinget, og liksom det høres greit ut, og Gunnar Berge sier dette, det helt riktig det han sier, men tenk det at det ikke skulle kunne bli noen særskatt, i alle fall ikke på ekofisk, det var ifølge Brekkhus første betenkning, som ble sendt tre departementer, slutten av 74 vel, så var dette så enkelt at det var noe pinlig at man måtte engasjere høytidlig juridisk ekspertise for å slå dette fast. Det helt klart, det var liksom ikke tvil om at det var utelukket å innføre denne særskatten. Og der ble han overprøvet av, jeg har hatt veldig stor respekt for folk i Stortinget og politikere og så videre, og det ikke uten realitetsforståelse at jeg sier at den juridiske forståelse, og jeg har skrevet veldig mye just, altså for forskjellige felter også, den juridiske forståelse, det vet jeg litt om, den er og har vært i vesentlige episoder, perioder i vår nyere historie, så har den vært mye, mye bedre hos folk som for eksempel Trygve Bratteli og Gunnar Berge, enn de har vært hos en del av mine faglige og veldig godt uteksaminerte kolleger. Jeg synes du kan klappe for det, altså. Det der var jo fantastisk. Og det der må jo være, Gunnar, en veldig kredit, at det er, altså det der er vel teorien om det sunne folkevett. Du har jo vært med på mye av dette. Vi kunne jo holdt på her i dagesvis og snakket om SUE-kompromiss, og vi kunne snakket kall om troll, og hvordan Reagan overrasket dere i lunsj i det hvite huset og alt dette. Det er mange gode historier å fortelle, men hvordan lyder dette for en politiker som jo har vært med på hele denne reisen? Ja, det var jo relativt hyggelig da, å høre. Det er klart at det er mange eksempler på lekfolk i Stortinget som virkelig har skrevet seg inn i norsk historie når det gjelder justen. Tenk på en bare for å ta inn fra dette området, Lars Ramdal. Han var jo juridisk utdannet, men han var medlem av formann i justisnemnda nesten hele tiden han satt på Stortinget. Gjorde jo en fremragende jobb når det gjaldt utvikling av norske lover. Unnskyld at jeg avbryter deg, men dette har jeg lært fra barndommen da jeg var helt ung, tenåring eller noe sånt. Jeg hadde jo også en far som var en relativt fremtredende jurist. Og han fortalte meg nettopp om Lars Ramdal som et eksempel på en virkelig god jurist i realiteten. Det eneste han egentlig tok feil på, det var når han ikke ville da Vester Åmøy gå med inn i storkommunen i 65. Det var fordi at han bodde der selv. Altså. Gunnar, det har ikke mye med oljepolitikken å gjøre, for det er ikke olje der ute. Nei, men det er... Vi nærmer jo oss at det har vært en landing på denne samtalen, men når det liksom, du da kaller som embedsmann, som liksom har sett alt, absolutt alt av det som har passert liksom over i det departementet, alle konsesjonsrunder, alle stridigheter og alt det som har vært. Hvordan oppsummerer du det? Altså, vi går jo ofte rundt i verden og forteller at den norske oljemodellen, det er en kjempesuksess. Hva er i så tilfelle svakhetene med den 50-årshistorien vi sitter og snakker om i dag? Altså, hva kunne vi gjort annerledes og bedre? Nei, det tror jeg ikke jeg er den rette til å svare på. Jeg synes dette har gått veldig bra, først og fremst fordi at det har vært et teamwork hele tiden. Jeg tror det er høy gøy-faktor hos de som har jobbet med dette her, og at det har vært et teamwork, at ikke bare at det har vært at departementer og selskaper, og altså at vi har maktet å jobbe sammen, og som oftest så har det kommet noe godt uttale. Når det gjelder den såkalte norske modellen, så mener jo jeg at den passer jo egentlig bare i Norge. Men deler av den kan passe andre steder, så når vi har hatt et av disse utallige besøkene fra land som synes at Norge har gjort ganske så bra innen olje- og gasssektoren, så har jeg alltid sagt til dem, ok, vi får se på Norge som en selvbetjeningsbutikk, og så går vi igjennom, og så plukker vi litt i hyllene om hva dere kan bruke.
Men som oftest så har jo ikke disse landene det er ikke et ferdig utviklet demokrati. De har ikke skattelovgivning, de har ikke grunnlov. Det er masse ting de mangler. Så veldig ofte så ender man jo opp med å anbefale en production sharing-avtale. Så da gjelder det å få den så godt som mulig, og da er det jo... Det må jeg jo si at vi fulgte jo hele tiden veldig nøye med, sammen med Oljedirektoratet, om utviklingen ellers i verden. Nye avtaleformer. Var dette noe for oss? Og av og til så plukket vi det opp, men ikke så veldig ofte. Men det har jo... Vi har jo hatt flaks, og det har vært hardt arbeid, og arbeidet har vært teamwork. Vi har jo, Gunnar, avslutningsvis ofte skrytt på oss at oljepolitikken har ledet til politisk konsensus. Og så kan du gjerne si det at det som skjedde i de dager og frem til i dag har vært en slags herlighetsreise. Men det har vært også noen konflikter, kanskje først og fremst i synet på fordelingen av pengene. Ja, i noen grad så er det klart at de ulike synene som er til stede i samfunnet i andre sammenhenger, de blir jo reflektert inn her også. Altså, det er jo ikke så lett å unngå. Men av det sagt så har det altså i veldig stor grad også vært konsensus. Og jeg sitter her med altså Stavanger Aftenblads referat fra denne berømte oljedebatten 14. juni 1971. Og overskriften er altså nasjonal styring med Nordsjøolja. Det var jo Nordsjøen forrige gikk da. Og så står det oljepolitisk enighet foreløpig i Stortinget. Og om de absolutt største spørsmålene så har det vært bred enighet. Det der har vært litt ulike synspunkter, det er i dette med statsdeltakelse. Nå har jo det vist seg å gitt veldig gode resultater på mange områder, men hvordan skulle organisere seg, var det jo ulike syn på. For eksempel Statoil-rolle. Noen mente at det var ikke nødvendig å ha noe Statoil i det hele tatt. Borten-regjeringen kjøpte jo hjem aksjer, Hydro-aksjer som var på utenlandske hender for nettopp å sette Hydro i stand til å ta den rollen. Så det har det vært en del uenighet, men i det store og hele så har det vært veldig stor grad av enighet. Og så er det jo slik at når prinsippene liksom ikke lot seg gjennomføre i første omgang, for eksempel så står det jo et av oljebudene at produktene skulle ilandføres i Norge. Det var jo ikke noe særlig klokt, og det tok jo veldig lang tid før det skjedde. Det skjedde jo først ut på 80-tallet, når du fikk ledningen inn til Kårstø. Men du fikk altså da i kjølvannet av det, så fikk du en avtale om tilbakelevering av våtgass fra TISA, 250 000 tonn per år etylen, som da var grunnlaget for den petrokjemiske industrien. Og den eksisterer jo den dag i dag, ikke basert på våtgass fra TISA, men fra import av våtgass. Sånn at det har gått seg til, man har funnet fornuftige løsninger, og stort sett så har det vært konsensus som har omgitt denne virksomheten. Det der som i starten altså var da, nå skal vi avrunde, det som var i starten da midlertidig lov og foreløpig enighet, det på en måte har vi strøket midlertidigheten og foreløpighetene, og så konstaterer vi har holdt på i 50 år, og vi holder fortsatt på, og så er det blitt litt annerledes. Nå venter da, snakker om at halvparten er produsert og halvparten venter, så tror jeg i det minste at vi kan konkludere med at jo, vi kjenner de første 50 årene, vi anerkjenner de som da sørget for at det som skjedde i de dager, det skjedde lenge og fortsatt skjer det, men at det som skal skje fremover blir litt mer krevende og litt mer annerledes. Men jeg takker da innledningsvis for denne samtalen med dere. Takk for dere stilte, takk for det dere har gjort. Og så skal det da være for at vi skal kunne da koble da teknikken fra disse hodene til andre hoder, så tar vi 5 minutters beinstrekk, og så er vi raskt på plass her når neste panel starter. Takk for oss.